Hamardomen ble et mektig landemerke på Domkirkeodden i Hamar da den sto ferdig i 1998. Vernebygget ble satt opp for å redde restene av middelalderdomen som ble ødelagt av svenskene i 1567 under den nordiske sjuårskrigen. De siste ukene har Hamardomen skapt ny begeistring i vintermørket. På kveldstid så er det jo bare så vidt en skimte domen og ruinen. Og så tenkte vi at i forbindelse med vinterferie og isvandring på Mjøsa, så kunne kanskje vi også bidra med å gjøre denne her om til en slags juvel. En rubin som står og funkler i nattemørket. Til glede for de som går på isen, eller på Domkirkeodden eller så da. Men det var jo særlig fra isen at det var svært synlig denne gangen her. Det ble fint. Det ble fantastisk, og vi har fått så mye tilbakemeldinger på det. Og så er det jo en lyssetting som på en måte fremhever både bygget og ruinen. Så det er ikke bare ruinen som er godt synlig, men bygget, liksom konstruksjonen og alle metalldeler blir jo også synlige i nattemørket. Hva har reaksjonene stort sett gått ut på? De synes at det er en fantastisk opplevelse å se domen på den måten, og at den er synlig på kveldstid på en helt annen måte enn det de har til vanlig. Så jeg tror det å gå langs Mjøsa i den kommunale lysløpa som ble lagt her, så ble dette her en god opplevelse i tillegg til det da. Det er jo første gangen. Det blir ikke den siste. Nei, det kan vi jo ikke. Vi har jo fått såpass mye tilbakemelding at dette der var en god opplevelse. Og vi har jo også hørt at mange hadde tenkt å komme opp bare for sånn, men den skal jo stå bare frem til ca. 14. mars, og da må vi ta den ned. Men vi håper at vi skal gjenta det der i februar neste år, og desto mer is vi får opp med oss, desto bedre er det. Men det er jo ikke garantert hvert år.